Velkommen til Marits Garnkaos journal edition. Dette er en spesial episode, eller spesial innlegg, der jeg tenkte jeg skulle snakke litt om denne strikkejournalen min, og hvordan jeg bruker den, og kanskje gi noen ideer og tips til hvis dere har lyst til å prøve å ordne deres egen. Dette er jo min 2023-journal, som nå begynner å bli sliten i ryggen og full. Jeg tok med meg tidligere års bøk, for jeg har prøvd litt forskjellig fær også. Jeg er ganske sikker på at jeg har en sånn short bullet journal for knitters. Et år fyrig jeg ordnet meg selv også. Men jeg kan ikke finne en. Men jeg har i hvert fall to selvlaget, og en ferdiglaget bok i min historikk. Fyrige i år ordnet meg helt egen veien der. Og jeg ordnet meg, eller startet på, 2024. Hvis du aldri har... Jeg tenker egentlig det viktigste... Jeg kan helle opp den som er litt nyere, ser litt finere ut. Her er min 2024-journal. You got this. Yes, I do. Kan vi bare sånn si det med en gang da. De her journalene her, både den og den. Artrun Olive-journaler. 192 sider, tror jeg. Og 160 grams ark inni. Som vil si at den tæler det meste du utsetter de arka her for, uten at det blør gjennom. Men det viktigste egentlig med journaler. Punkt 1. Jeg tror aldri du får til den perfekte journalen. Fordi behovene dine endrer seg fra år til år. Og det jeg tenker er det viktigste også, egentlig med en sånn journal, det er at du finner, det vanskeligste er vel egentlig å finne ut hva er det jeg egentlig trenger, og hva er det som kan hjelpe meg å oppfylle de behovene jeg har. Jeg synes nå at den begynner å bli ganske bra, etter noen år med å på en måte tilpasse til mine behov. Så jeg begynner å bli ganske fornøyd med hvordan jeg gjør mine. Men det er slett ikke sikkert at det passer for det. For det er ikke sikkert du har de samme behovene som det jeg har. Og det var egentlig det som gjorde at jeg heller ville arne selv inn og bruke denne. Denne er kjempebra bøk. Og nå har jeg glemt hva hun heter. Middelstrikk på Instagram. Hannema... Hansrud, som har ordnet dem her. Hun har ordnet mange år. Jeg tror det også finnes en for 2024. For dem som er interessert i det. Er jo kjempefine. Utfordringer som jeg ser for meg må være for ho. Jeg synes mest litt synd jo faktisk. Er å finne et oppsett som passer for de aller fleste. Og det passer for de aller fleste. Kanskje ikke for alle. Mine er kjempefine med trekkere og plass til å skrive og sånn prosjektoversikter. Ja. Så det som jeg egentlig endte opp med da, var jo å tok egentlig det beste de likte ut fra dem her. Jeg følger, det er så masse sånne her, jeg kaller det på engelsk rabbit holes. Hette det kaninhull? På norsk, egentlig. Det finnes jo cirka 1000 journalpodcast-kanaler på YouTube. Jeg er ferdig en del til dem. Og men jeg driver mer med sånn typ dagbokplanleggingsjournaler, og ikke spesielt mot strikking. Men du får mye gode ideer på hvordan layouten kan se ut, hvordan du kan løse utfordringer. Så jeg har hentet litt derifra, hentet litt fra her.
tilpasset litt til mitt bruk, til det resultatet jeg har kommet frem til. Jeg tenkte dere skal få lade se hvordan de ser ut etterpå, men jeg tenkte bare jeg skulle snakke litt først, fordi at etterpå så vil dere ikke så mye. Da filmer jeg bare boka. Ja, jeg tror det er det jeg har lyst til å si sånn i introet. Prøv dere frem. Det finnes ikke noe fasit. Det skal passe til ditt bruk, ditt liv. Ja. Og det er også litt sånn her angående dekorasjoner og hvordan du på en måte hva du gjør med layouten, og er helt opp til det. Jeg er ikke så fryktelig flink til å tegne, så jeg går for mye teip, washi-teip, klistermerker. For da slipper jeg å tegne selv. Mens det er mange som tegner, eller måler, eller ordner alt selv. All ære til dere. Jeg er ikke der kreativt, nei. Så ta den tida du vil i det. Og legg så mye energi du vil i en journal. Den, fortsatt, den skal passe det. Den er din. Ja. Så det. Da tenkte jeg å se litt mer bare sånn her på hvordan jeg tenkte skulle vise dere årsoppsettet for 2024 her. Og januaren som jeg har sett opp. Jeg har ikke kommet lenger inn det. Og så har jeg ordnet noen eksempel på mer spesielt strikkesida, som kan brukes. Mm. Over til boklayout. Her har jeg da et eksempel på prosjektsida. Her har du plass til å skrive masse detaljer. For eksempel om du vil ha bilde, tegne skisse, retningene, tegne masse notater, navn på prosjekt, tenkte kanskje her, når du startet, ja. Helt tatt. Her er da forslag, eller egentlig et eksempel på ikke dekor, eller litt enkel dekor. Som sagt, hvis du ikke trenger så mye info, så kan du jo gå for egentlig bare litt sånn hovedpunkter. Her er det mindre plass for notater, mindre bilder, enkel dekorasjon, eller en mellomting. Her er det da uten mulig, eller har jeg ikke sett inn noen bildevarianter, bare notat og info. Så det er et eksempel på måter du kan sette opp strikkesiden i journalen på. Her er jo altså da min journal for 2024. Jeg tenkte jeg skulle se litt, eller gang gjennom litt oppsett og startsiden, sånn som de ser ut som jeg. Jeg starter med en liten name tag. Og det var litt rotet kanskje. Det er sånn at jeg vet hvordan år det her var snakk om. Starte med en oversikt over hele året. Der er en liten sånn her flipp, der er sånn at det er liksom hele året. Her bruker jeg for å sette opp, i og med at jeg setter opp en og en måned bak i her omgangen, så vil jeg igjen ha litt oversikt over mer hele året. Så her kan det være ferie for eksempel, hvis jeg vet jeg skal på en festival. Hvis jeg vet at det er noe jubileum eller noe, så setter jeg den her. Jeg setter også inn her, det jeg skal gjøre senere i dag, og setter inn jebbersdager. Sånn at jeg kan huske på dem til senere i året. Etter det så har jeg en tracker på sosiale medier. Det er jo sikkert alle synes at det er litt reelt, ikke interessant. Jeg synes det er litt gøy.
Nå har jeg jo hatt en prosess med litt vektnedgang i siste, så jeg vil holde litt kontroll på det fortsatt i 2024. Litt oversikt på podcast med litt regnskap og oversikt over samstrikka. Og så kommer det kanskje en som er mer aktuell for flere, kanskje da, med strikkeåret 2024. Så jeg egentlig satt opp mest av likens som denne her. Bare at her har jeg ikke noe data. Jeg skriver da inn hvilket prosjekt jeg har strikket ferdig, og vekt og antall meter jeg har bruket. Sånn at jeg har til oppsummering for 2024. Så da kan jeg se på denne bare neste år når jeg da har denne oppsummeringen min. Jeg har da ikke planer om å ha så mange UFO som dere ser. Det skal være plass her. Så har jeg ordnet to egne for brodering og spinning. Denne er ny for året, den har jeg til i fjor. Satse på at to sider er nok til garninnkjøp. Det er helt i 2023, så da bør det helt også i 2024. En liten ønskeliste må ta. En liten oversikt over for eksempel når jeg farger håret. Så må jeg våtte sånn cirka, sånn at det ikke blir for tett i mellom. Det var dem jeg har for hele året. Jeg har her noen ledige sider, fordi jeg har lyst til å ikke kjøpe mer garn enn jeg bruker i 2024. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal løse trekkergreier på det, for jeg har litt lyst til å ha en trekker på det. Men det er for å se. Januar har jeg satt opp ganske sånn standard vinterfargetema. Gikk for kun teip og ikke så mye som klistermerker. Det var det her. Full kalender. En oversikt med trekkere. Her er da strikketrekkeren min og trekking på andre ting. Som for eksempel at om jeg følger kostholdsplanen min, om jeg ikke slumrer om morgenen. Jeg har litt sånne ting som jeg har lyst til å prøve å følge. I år prøver jeg fryktelig lite prosjekt, siden. Så dette er mine kombo-podcast- og prosjekt, siden. For jeg har alle mine prosjekt på Ravelry, så jeg har ikke behov for så forferdelig mye info inni her. Jeg vil bare våtte hva jeg har strikket på den måneden. Og litt sånn designernavn og sånn, sånn at jeg husker det til podcastinnspillingen. Og litt info til, som kan være greit å ha til podcasten. Så dette er sånn prosjekt/podcast-siden. Så har jeg lyst i 2024 til å prøve meg på One Line a Day. Så her skal jeg prøve å se om jeg finner noe fornuftig å skrive litt om hver dag. Så er jeg da ferdig opp med matplanen min også for 2024. Så det er et oppsett som tror jeg passer mine behov. Så er det opp til dere hva som passer for dere.